Du er skikkelig kul, og hun lyser opp. Hallo, jeg heter Stian Sande, og når jeg ser kjempegode lærere, altså, da klarer jeg ikke å ikke smile. Det er helt nydelig. Torkil! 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 Dette er Torkil. Han brenner for å spre glede i skolen. Blir dere glade nå? Han mener at alle lærer mer når de er glade. Så når vi avslutter, vil alle skal si et kompliment til sidemannen sin? Sånne folk er som skapt for å bli lærere. Er det sant at lærere har mindre studielån enn andre? Jeg tror det.